Good morning. Nå har vi sovet masse i natt, så forhåpentligvis er alle mann frisk. Jeg må lade dette kameraet. Her sitter vi i de moderne tider med en Mac hver foran ansiktet og et headset i hvert hodehull. Hørte du hva jeg sa? Ja. Hva da? Det er en ny ting. Hodehull. Det er ørene. Det lyner. Det lyner akkurat da jeg begynte å filme. Det regner litt. Og nå lyner og torner det ut. Nå lyner det og torner det. Masse! Og det torner sånn her. Mange sekunder etter hverandre. Jeg og Nalvar skal fære og trene i lag. For første gang på veldig, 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 veldig lenge. Ja, og så skal jeg bake bananbrød. Og det har jeg aldri laget før, jeg har bare smaket det. Jeg tror faktisk bare jeg smaket sånn sunn banan, sånn uten vetemel og sånn. Det må jo være godt, når det er helt vanlig oppskrift. Så, ja. Her har vi en fin, liten kar. Han er ikke liten, han er ekkel. Og stor. Sånn er det bra. Nei, jeg bare rinner ovnen! Ja, nå blir han der for alltid. Lager reir og lager unger. Ha det! Det regner litt. Oh my god! Det regner ordentlig. Ja! Er vi klar? Ready? Du tar med briller? Det var egentlig bilen. Ring du sånn at du må stå ut før. Nå har vi vært og trenet nå, og det var skikkelig deilig. Det er i hvert fall veldig lenge siden jeg har trenet styrketrening også, på overkroppen. Men du? Ja. I vår en gang. Ja. Så ja, nå skal vi på jula og kjøpe oss en ny vannkoker, så vi slipper å lage og koke vann på kasserollen. Hopp, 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 hopp. Oi, flink er det film. Så ja. Og her ser du det utrolig fine her vi har her i sør i dag. Det vises nesten ikke. Boring. Boring. Nå er vi på jula. Satini! Ja, beklager, det er begynner nå, det er litt kaos. Åh, ok. Vi skal gjøre vannkoker. Synes de så fint. Større enn dem vi har i hvert fall. Her er den nye vannkokeren vår. Se om man får åpne her. Oh yeah, det er jo kul nå. Fancy schmancy. Den koster jo egentlig 400 kroner da, sånn. Og så var den 79. Se. Er det sånn temperatur hvis du ikke vil ha det sånn helt? Eller? Jeg vet ikke. Kul. Det var fin da. Så nå kan vi kaste den gamle. Her er dagens lunsj. Her har vi ristet brød og mayonnaise og kalverulade og tomat og agurk.
og kaffe i snusfrekenkoppen. Og en halv hver laget der burger. Vi hadde noen hamburgerbrød som måtte spises opp derfor. Nå har jeg redigert videoen ferdig, og den er på opplastning. Og jeg skal gi yoga! Nå skal jeg bake bananbrød. Begynte å sotte frem litt. Jeg gleder meg veldig til å smake det. Men oppskriften jeg bruker er fra Det søte liv. Og har veldig mange oppskrifter. Og veldig bra blogg for oppskrifter. Her er da bananbrødet før det skal i ovn. Så jeg er spent på å se. Det er noe bra med rart man begynner å rydde i. Vi har en eske med alt av ledninger vi har, og den har jeg begynt å rydde i. Den er overraskende oversiktlig, og så legger jeg alle sånne her, jeg vet ikke, dette kontakter som har tilkobling til seg, i en pose, og det er faktisk latterlig mange. Så vi får se hvordan det går. Så her var bananbrødet ferdig. Jeg klarer å få det ut mens jeg filmer. Det lukta helt fantastisk. Jeg skulle gjerne ha fått lukt ut på film, men det går nok ikke. Nå har jeg skjært opp og smakt litt og blitt dritgod. Og så har vi is. Dette er premium nougat og hasselnøtter. Så ja. Gleder du deg? Neida. Bananbrødet var sykt godt, så jeg skal linke oppskriften til dere, og dere må lage det. Det var kjempeenkelt, og ingrediensene som var i det, det er bare sånn ting man har hjemme. Så. Veldig, veldig godt. Og så kan man spise det alene, eller vi hadde is i lammet, og så kan du ha noe søtt pålegg, enten sjokolade pålegg, eller noe søtt på, men... Jeg synes det var veldig godt alene, det er såpass søtt. Ja, nå skal jeg hoppe i dusjen. Sånn, da har jeg dusjet, smurt inn i body lotion, epilert leggene, og bare vasket håret, og sykt deilig. Jeg fikk akkurat en mail fra møteplassen.no. Hvis noen ikke vet hva det er, så er det sånn dating-nettside. Først hadde jeg fått mail som jeg ikke så for nå, for en time siden, om at ditt medlemskap er nå i gang, liksom. Og så fikk jeg en mail nå, der det så at medlemskapet var avsluttet. Men, what? Hva er det som skjer? Så, men det var bra det ble avsluttet, for de kunne jo ikke bekrefte postadressen. Men det ble... Møteplassen hadde avsluttet det fordi at de så på det som useriøst. Men det kan jo være på grunn av brukernavnet den personen da hadde gitt. Det skal jeg ikke si. Så, men nå er han halvår i gang med å lage hjemme og lage pizza. Si. Og jeg har tatt meg et glass vin og ser på Skal vi danse. Digg. I dag har vi prøvd wasabi-nøtter. Og vi har smakt det før, og da var det ikke så sterk, men nå har jeg smakt på den her, og det var faktisk kjempesterk, og smakte veldig mye wasabi-nøtter. Så jeg vet ikke om det er fordi det her er
økologisk, at det er liksom ordentlig, eller hva det er? Her er pizzaen om Halvard har laget. Vil du fortelle hva som er i den? Det er bunn og pizzafull. Åja, det er ja. Chili og mozzarella. Pesto. Sopp. Mais. Sopp, mais, løk. Paprika. Paprika. Masse snadder. Bon appetit! Nå skal vi bare se Mother and Family, og så legg oss, så da sier jeg ha det, og god night!